Ja, da vi på inngangspartiet. Og som vi ser da, så har det vært litt forandringer, ja. Men vi har snekret rekkverk. Pussa på hjørnene da. Hva har du gjort? Hva var det da? Hvor skal jeg? Nei. Hvor fint har vært det? Hva har du fra siden? Hesta med vorst. Den er skikkelig solide saker. Nå er den jo fasta inni. Den er bort. Så på nesa. Nå skal du se på garasjen som du har vært her. Det var saker det, tenker jeg. Skal vi se. Her har du fått med takrenna, gitt. Her må vi se litt nærmere på. Det er sånn merke nedi. Der. Novoferm. Skikkelig sånn. Nase over. Her er det ordnet. Og så er det. Jeg er ikke bygd ferdig oppe her da, men jeg skal prøve å teste. Skal vi se. Så trykker jeg på den. Her går det opp. Så gjør vi sånn. Her var det sånn. Faktisk et sånn automatisk lys som får seg på når porten går opp. Da har du konstruksjon her. Ser du? Fett. Nå går den igjen. Bare ikke føre den her. Det var fett. Du så litt på baksiden av maleren var der. Maler. Nå er det ferdig på baksa. Der er det sånn slag nedi da. Skjøtte. Fint det har vært det, ja. Nå går vi til oversiktsbildet igjen. Problemet er sånn som jeg og Monika sier at når vi får på
sånn som det der. Sånn som det der. Oppå der. Så det jo resten av huset. Så stygt I forhold. Det der jo helt nytt. Det jo sånn at det nyoppført enebolig på Lade. Skal se om den virker her, ja. Nei. Skal se. Ja, virker på avstand, ja. Går nå. Ja. Fær nok porten. Vi ser hvordan farger her. Ja. Lyset jeg kan være på. Og så, vi leker oss litt. Skal vi ha den igjen? Trykk! Nei. Å ja, du må trykke, hold inn knappen I et sekund. Vi kommer igjen. Hør så. En tysk. Tysk fabrikat. Så mye like annet driten du får kjøpt på Excel-bygg, sånn. Det kvalitet. 5 års garanti. Vedlikeholdsfritt. Full service. Så den der, den skal bort. Takrenna der. Alt det der skal skiftes også, så det blir svart. Det blir svart. Nå kjenner det sånn rekkverk oppå. Det var det hele for I dag. Ha det bra. Ja, så en ting til. Anbefalt fra snekkeren var faktisk å legge inn downlights opp under lista her, sånn. 4 downlights inni. Så det lurte jeg på. Det jo håpløst å få tak I elektriker I fordi jeg. Så jeg lurte på om en Einar Wold begynte å ha på seg å legge inn 4 downlights der. Greit det. Ha det.